Finanskrisen den har skapt stor uro over hele verden. Også i Norge så er vi rammet. Vi hører stadig om bedrifter som må nedbemanne eller legge ned, og folk mister jobben. I en sånn situasjon så er det viktig å se på utgiftene og inntektene, og se hvordan man kan klare sin egen personlige økonomi. I denne serien så vil vi fokusere på hva vi har av utgifter og inntekter, og se hvordan vi kan strekke pengene best mulig. Det første man må gjøre, det er å sette opp en plan for sitt eget forbruk. Hvordan man ønsker å disponere inntektene, og hva man vil bruke pengene på. Og da er det smart å sette opp et budsjett for deg og for familien din. Det første vi ser på i budsjettet, det er inntektene. Du får gjerne en lønn eller en trygd stønad hver måned, men det er noen inntekter som ikke er fast hver måned. Det kan være, ja, i desember er det halvskatt. Da får du mer inn på konto. Og så er det feriepenger i juni som regel. Da får du et mye større beløp. Det kan også være andre inntekter enn lønn og trygd. Det kan være barnetrygd. Det kan også være barnebidrag, renteinntekter, bonus, you name it. Få det med inn og sett inntekten inn i den måneden du får pengene utbetalt. Så tar vi for oss utgiftene. Et smart sted å begynne det er å gå gjennom tidligere regninger som du har betalt. Eller du kan gå gjennom kontoutskriften fra banken. Da ser du hva slags typer utgifter du har, når de skal betales, og hvilket beløp det dreier seg om. Da får du ganske bra oversikt over dine utgifter. For å være sikker på at du får med deg alt i budsjettet, så kan det være smart å gruppere utgiftene. En post i budsjettet det kan være boligutgifter. Det er en stor og viktig utgiftspost for mange, så da må vi huske på å få med alt. Det kan være husleie hvis du leier. Eier du bolig, så er det fellesutgifter. Det kan være kommunale utgifter. Det er boliglånsutgifter. Husk å ha med både renter og avdrag. Du tar også med der strøm og nettleie, forsikring, vedlikehold, ja, alt som har med boligen og det å bo å gjøre. En annen viktig utgiftspost, det er transportutgifter. Mange familier har bil i dag, kanskje til og med to biler, og da er bilutgiftene, de utgjør ganske mye penger. Og det er sånn at det er ikke bare bensin som koster. Det er lån og avdrag på billånet, det er service og vedlikehold av bilen, i tillegg er det jo ja, årsavgiften, det er parkering, det er kjøre litt uforsiktig, så er det til og med fartsbøter og sånn. Mange ting å ta med. Hvis du ikke har bil, så har du kanskje månedskort på tog eller buss. Ja, da må du ta med det også. Andre poster du kan ta med, det kan være mat og drikke. Da tar du med det du bruker i butikken, og det du handler mat for og spiser ute. Klær og sko, det er en annen post. Og så har du mange andre typer utgifter. Det kan være til mobiltelefon, lisens, TV-kanaler, barnehage, SFO. Altså, hva slags type utgifter man har, det varierer fra husholdning til husholdning. Men poenget er at du får med alle utgifter med budsjettet. Strengt tatt så trenger du ikke mer enn penn og papir for å lage ditt eget budsjett. Men det finnes også en rekke hjelpemidler, for eksempel på nett. Søker du på Google på privatbudsjett, så dukker opp mange muligheter. Jeg tipper også at banken din har et budsjettverktøy i nettbanken som du kan bruke. Noen er avanserte og noen er enkle. Du får finne ut hva som passer for deg. Et tips det er jo, hvis du lurer på hvor store utgifter som er liksom fornuftige å regne med innenfor de enkelte postene. Hvis du går inn på www.sifo.no, så kommer du til nettstedet til Statens institutt for forbruksforskning. De har en budsjettkalkulator, og det gir deg en veldig god pekepinn på hva som er standard utgifter for en familie på din størrelse. Når du har satt opp et ferdig budsjett, så vil du mye lettere kunne se hvor du må stramme inn og spare, og når du har penger til overs. Og de pengene de kan du jo spare til ja, uforutsette utgifter, eller ha et konkret sparemål, for eksempel en ferietur for hele familien.